Hei, i dag er det tredje søndag i advent, og da skal vi tenne... Tre lys. Heng med til slutten av videoen for dagens konkurranse. Litt ekstra morsom den gangen her, med flere premier. Kom igjen! Nei og nei, så koselig jeg gitt. Luke 16. En underbar jævla jul! He said the J-word. Før jeg begynner, jeg hadde en julekalender i fjor, veldig lik årets. Der snakket jeg blant annet om Amalies jul, jul i Blåfjell, Vaselina julekalender, The julekalender, en del julefilmer, noen topplister og masse greier. Så før du spør om jeg kan lage en luke om noe i år, sjekk fjorårets kalender. Det er ganske stor sannsynlighet for at jeg allerede har gjort det. Kult! Da! En underbar jævla jul! Svensk julekomedie, regissert av Helena Bergström. Et homofilt par inviterer den nærmeste slekta til julefest. De har en overraskelse til familien, og det blir en krasj av liberale og konservative holdninger. Og forskjellige folk. Som en liten disclaimer, jeg så den her sammen med noen som lo ganske mye, så det kan ha påvirket meg litt rann. For jeg synes den her var morsom allerede fra starten. Jeg mener virkelig første scene. Det er ikke så veldig ofte. De første karakterene vi møter er foreldre, spilt av Robert Gustafsson og Maria Lundqvist. Og noen husker kanskje Robert Gustafsson fra Åpen Post, eller som julekarakteren Bertil. Veldig morsomt, anbefales. Uansett da, Robert Gustafsson og Maria Lundqvist har en alldeles fantastisk komisk timing. De har en sånn morsom måte å si ting på. De har nesten en evne til å være morsomme uten at de prøver. Karakterene i filmen er generelt morsomme, godt skrevet og lette å skille fra hverandre. Og nesten alle har i hvert fall noen morsomme linjer eller scener, og de er likende. Jeg synes alle var likende på sine måter. Alt kaos og styret som oppstår etter hvert funker veldig bra, og det er mye her som er rimelig pinlig. Og i en sånn film som dette er jo det betimelig. Men hva er det som skjer nå? Nå rimer vi. Mer morsomt pinlig enn vondt pinlig, synes jeg da. Filmen er mye komedie, men det er drama her også. Jeg vil si den fungerer vekselvis godt og ikke fullt så godt. Eller etter hvert så synes jeg det passet inn, men det er et par ganger som er litt sånn ok, jeg vet ikke om det var helt riktig valg og så videre, men det er småtteri. Filmen gir visst visse tilsammensvidder, har jeg hørt, uten at jeg har sett akkurat den. Og så er det en ting. Den har merkelig lav score på IMDb. Per nå 5,5. Det er litt snodig. Det kan være for at noen karakterer her har noen litt trangsynte holdninger. Men det kan også ha en slags motsatt grunn. Men jeg kan dessverre ikke gå særlig inn på det uten å entre spoiler-territorium. Så se den selv! Jeg lo faktisk masse av den her. Jeg var underholdt. Det er jul hele tiden, så det er en del julestemning. Svensk er et veldig festlig språk. Tomtegubben og... Det er noe med svensk språk som jeg synes funker veldig bra til komedie da. Jeg gir en underbar jævla jul. 8 av 10. Åh, det er jo søndag, som betyr... Ding, ding, ding! Konkurranse. Jeg skal gi 3 stykker muligheten til å se den her på sfanytime.com eller hvilken som helst annen film så klart, med å gi bort 3 verdikoder til en film. Altså, vi får 3 vinnere den gangen her. Alt du trenger å gjøre er å skrive et av dine mest pinlige juleminner. Det kan være da du sørte saus i huet på Tante Gøril, eller da du satt og bare sånn... Henne har du kjøpt den surkorn her, smaker fermenterte gammel epleskrotter og muggen kattemat. Det er jeg som har laget den. Det er jo etter min bestemors gamle oppskrift. Sånn type ting. Kom med ditt beste, flaue minne, så er det en viss sjanse for at du vinner en verdikode. Bare så det er sagt, det er masse annet snadder på SF Anytime. Masse bra filmer. Ok, det var luke 16. Vi prater i morgen.